Her er Borgen skole, hvor noen er venner og andre uvenner. Noen forelsket og noen sjalu. Følg nå med. 7B er på seiltur med svanen. Caroline er forelsket i Petter. Betty er sjalu på Caroline, mens Petter er forvirret. Frank og Ingrid har funnet hverandre. Rektor har vunnet Ibsen. Nå? Har du sett noe til fruen fra havet? Ble du veldig redd? Anette er blitt rasende og trøstes av Vera. Vent et øyeblikk, så skal du få nål og tråd. På skolen lager Gjermund kaos i timen til Brita. Tror du Brita er forelsket i Gjermund? Det har ikke vi noe med. Vi er detektiver. Anders og Salem er klare for nye oppdrag. Rigmor og Ottesen gifter seg. Men hva gjør disse skumle typene på skolen? Hæ? Det siste mandag dette skoleåret, sa jeg. Ja. Hva tenker du på? Det klør i huden min. Det har skjedd noe. Hva da? Det jeg ikke vet. Er det noe hyggelig? Nei, det er det eneste jeg er helt sikker på. En time for sent ute. Men hva gjør vel det når man har vært i Paris? Hva er det du skal gjøre for noe nå? Jeg skal bare på postkontor og hente en liten pakke som jeg bestilte på posten. Og jeg skal opp og sjekke at materialene til lekeapparatene har kommet. Ha det, mannen min. Au revoir, mon ami. Men i svarte bananer, hva er det som har skjedd her? Har folk blitt spennende og gærne? Dette her skulle bare ligge her fra i går til i dag, fordi han sjåføren som til og med kjørte gratis for oss kunne bare i går. Og enda så, det ei natt, og det var altså nok. Høbel! Hva skal det brukes til? Det er de nye lekeapparatene, det er disse, noe av dette her som dere skulle fått ansvaret for. Se her da. Vi skulle bært det ned i kjelleren med noe nytt og fint. Dette her gjør folk bare fordi de kjeder seg. Fordi de ikke har tilbud nok! Men jeg skal ta dem, jeg! Hvordan skal du finne dem? Jeg vet ikke. Men finne dem skal jeg selv om jeg må si opp jobben min for å få tid til å leite. Det er ikke nødvendig. Du kan bare henvende deg til detektivbyrå. Detektivbyrå, detektivbyrå kan det være selv. Det er akkurat det vi er også, Rigmor. Vi tar saken. Ja, ja, det er greit. Men... Jo, jo. Tror du ikke Salem jeg greier å finne ut hvem som har gjort det, eller? Nei! Det meste er jo like helt. Ja, men å gjøre noe sånt nå, da! Hva slags folk er det som vokser opp nå? Vi? Ja, nei, dere får hjelpe meg å rydde opp her. Vi får redde det som reddes kan. Jeg vil bare begynne et sted her, tror jeg. Caroline, ikke si mer enn du behøver. Hva er det egentlig som foregår? Er det Paul eller Petter du er interessert i? Jeg vet ikke. Prøv å finne ut da. Fort. Det er dessverre en lite hyggelig nyhet som møter oss i dag. Det har blitt gjort hærverk på de materialene som skulle bli lekeapparater i skolegården. Det er i hvert fall ikke oss, ass. Nei, men hvis noen vet noe om det som har skjedd, så bør de straks si fra til rektor. Er detektivene på spor alt nå? Så hvis noen av dere vet noe om det som er hendt, bør dere straks si fra til rektor. Jeg har gjort det. Aha.
Bare tre ordentlige dager igjen før sommerferien. Men jeg tror allikevel at det prosjektet vi startet på Svanen kan bli interessant. Ja, Torun? Hva med årsprøven vi hadde før leirskolen? Jeg har besvarelsene her, men før de deles ut så må jeg nevne den kritikken som kom frem på foreldremøtet om at dere har for få prøver. Derfor skal dere i 5. og 6. time ha en kunnskapstest. Vi har ikke fått forberedt oss, jo. Det er ikke noen vanlig prøve, Wenche. Det er en test som skal vise hvor mye av den grunnleggende kunnskap for 7. klasse som sitter. Nei, ikke flere protester nå. 7 har vært igjennom nøyaktig det samme mens dere var på leirskole. Samme prøven? Det er urettferdig hvis en sånn test kan være med på å bestemme karakterene våre. Karakterene er allerede bestemt, Maria. Ja, hvorfor skal vi ha den da? En slik test kan gi verdifull kunnskap om karaktersettingen har vært for mild eller for streng. Og kanskje ikke så veldig lurt av deg å røpe noe med den prøven? Ja. Hva vi har snakket med sammen i frikvarterene og sånn? Ja, spurt ut 7a. Snakk og spør så mye dere har lyst. Snakk og spør så mye dere har lyst. Skal vi se, det var noe mer du skulle huske å si. Skal vi se. Jo. Dere må prøve gjennom Peer Gynt med rektor i storefri og siste time. Skal vi se, var det noe mer da? Det var noe mer. Du skulle blitt på Svanen, du, Vera. Hva? Så stresset har vi ikke sett deg på år og dag. En uke igjen, og alt er kaos, i alle fall her oppe. Jo, Gjermund ba meg si fra at skoleavisen er klar, og at Petter eller en av dere andre i redaksjonen må ta kontakt med ham. Ja, så er det morsbesvarelsene. Skal vi se. Skal vi se? Hvor er brillene mine? Ja. Hvor er brillene mine? Du sitter på dem. Sitter på dem? Mm. Like hele. Det håper jeg også er når denne uken er slutt. Skjønt, jeg har mine tvil. Ja, det meste er i alle fall helt. Ja, heldigvis. Men bare å prøve å ødelegge noe som det ligger så mye frivillig innsats bak. Jo, men de som gjorde dette vet sikkert ikke noe om bakgrunnen for det. De kjedet seg sannsynligvis. Hvorfor skal folk som kjeder seg ødelegge når jeg kjeder meg ofte? Ja, men jeg går ikke bæsjerk av den grunn. Men det er jo bare et fåtal ungdommer som gjør sånn som det her. Det hjelper ikke hvor få det var så lenge det er gjort. Er det skolen som har sviktet? Er det vi som ikke har klart å gi dem de riktige holdningene? Nå må ikke du ta på deg skylda for dette også, da, Bjarne. Det får vi håpe det er noen andre som må gjøre. Jeg har ikke sett dere to være så vennlige mot hverandre på år og dag. Bjarne og jeg, vi er som søsken, vi. Slåss som hund og katt vårs mellom, men hvis det kommer noen utenifra å lage kvalm, da står vi sammen. Nemlig! Mannen min! Her. Rektor! Her. Representanter for foreldreråd og samarbeidsutvalg. Her. To og to. Bær! Heter det jeg møtte du? Ja. Unødvendig spørsmål. Jeg møtte deg. Jeg møtte henne, heter det også, men dere, nå skal dere være ærlige. Hvor mange av dere sier jeg møtte hun? Jaha. Marius, heter det jeg slo jeg i hodet? Nei. Jeg slo meg i hodet. Jeg slo meg selv i hodet av fortvilelse. Det er blitt lov å si jeg møtte han og ikke han, men gud bedre hvis det skal bli normalt å si jeg møtte hun. Det er mange voksne som sier det. Det høres riktig ut for meg. Riktig! Det er indianerspråk fra gamle guttebøker, det her. Jeg møtte hun. Det norske språket ser ut til å gå rett vest. Voff. Ugg. Ja, for eksempel dere ungdommer langt opp i gymnasiet sier kjøpe og skjøtt. Jeg kjøper skjøtt. Og de sier ikke det fordi de ikke kan snakke rent. Nei, det er langt ifra. Det er en ny dialekt. Og det er jo flott. Snakk dialekt, skriv feil, gå ad undas. Slapp av, frøken. Dette har ikke hjertet ditt godt av, vet du. Nei, det kan godt hende, men jeg er ikke ferdig ennå. Nå skal dere se dette her. Det er hentet fra en av disse besvarelsene. Det var moren huns som hadde sagt det. En det som er blitt borte, det er tilgivelig. Sagt?
Det skulle vært G, men det lyder tross alt som en K, altså tilgivelig. Men moren hunds! Ærlig talt, dere. Torgo! Nå vil han ha like andre også, men at det betyr noe. Vil du at vi skal gjøre det slutt? Nei. Hva vil du da? Jeg vet ikke, jeg er så nøya. Er det så nøya? Det er det dummeste jeg har hørt. Skal vi sær da? Sær? Man er ikke som har sær her i det siste. Du lekte tøffing på moppet, du skrimte vett deg, men nå gir du bare blaffen. Jeg trodde virkelig ikke at du var så simpel. Jeg trodde ikke heller det. Det er ikke bare meg du knuser hvis du blir sammen med Caroline. Men Paul også. Knuser og knuser. Han er den beste vennen, da. Ingen blir knust her. Jeg er sammen med deg. Det er ikke som del var så lenge. Nei vel, han kan ikke være øyne. Jeg har ikke slått opp. Ikke jeg heller. Vinke! Petter, kom hit over. Jo, det er skoleavisa da. Skoleavisa klar til stifting inne på materialrommet. Vil dere begynne nå, eller vente til storefri? Vi begynner nå. Greit. En til de andre. Lykke til. Ja. Nå skal dere høre det at jeg var ombord på Svanen i går og fikk med en hel bøtte med prøver som mannskapet har tatt vare på for oss. Det meste av det er oppi her nå. Dere, selv om redaksjonen på skoleavisen kommer for sent, så kan forlange... Ja, men det er krise! Krise? Ja, intervju med Bodil er tatt ut. Bodil? Hvem er Bodil? Den tidligere elev her ved Borgen. Det blir narkobrak og gatebarn. Det er sikkert Gjermund som har tatt det vekk. Det vil aldri skje hvis ikke jeg var på sykehuset. Selv om ikke du greier å holde helt styr på følelsene dine for tiden, så kan du godt kule litt da, vet du. Jeg var like god redaktør som deg. Ja, kom inn. Hei. Jeg hørte at redaksjonen i skoleavisen var opprørt for et eller annet. Du har sensurert avisen uten å si noe til oss. Nei, jeg har ikke tatt vekk en stavelse, jeg. Jeg trykte det jeg fant i skoleavisens hylle, slik jeg fikk beskjed om. Det er rektor som har gjort det. Det er forræderi! Det er ulovlig! Det er diktatur! Vel, da er det vel best jeg ber diktatoren komme hit opp, da. Det er det beste jeg noen gang har skrevet! Sikker på at du hadde fått S-karakter av deg, Vera, hvis jeg hadde levert det som en norsk oppgave? Ja, nå roer vi oss litt ned, og så venter vi til rektor kommer. Ok? Now will you tell us who are you? Who are you, Cousin Pan? I am the baby all dressed in blue, laying in the pram. That is who I am. Now will you tell us who are you? Who are you, Cousin Sam? I am the famous detective. Jeg vil si at jeg synger om at jeg var detektiv. Oh. Da får du lage din egen sang. Min sang får du synge som jeg har laget den. Now will you tell us who are you? Who are you, Cousin Sam? That is who I am. Yeah. Yeah. Ja, Vida. Har du laget sangen sin? Vel, for så vidt. Jeg hørte en lignende sang en gang, men den husket jeg ikke, så jeg satte sammen den her selv. Ok, boys and girls, let's try again. Fjellberg fortalte at dere var opprørt. Du har sensurert skoleavisen, og det gjorde du mens vi fremdeles var på skolen. Hvorfor sa du ikke fra til meg? Ja, det kan jeg bare beklage. Det var en ren forglemmelse. På den andre side, den slags passer ikke i en skoleavis. Fordi det handlet om narkoman som var til elever, så betyr ikke det at det er de slatt til dop selv. Ja, det er slett ikke det som er saken. Jeg tenker mer på eksemplets makt. Mener du at folk blir narkoman av å lese om en narkoman? Ja, faren er der for at de kan bli nysgjerrige. Det er det teiteste jeg har hørt! Vi skrev om en menneskeskjebne, en så flere kunne følge med. Nettopp fordi den har gått på denne skolen som vi også går.
Nå har jo ikke jeg lest dette intervjuet, men rent prinsipielt så mener jeg at det burde vært trykket. Ja, det er jo noe som elevene selv har tatt initiativet til, og kjenner jeg Wenche rett, så har hun neppe malt denne Bodils skjebne for Rosenrød. Intervjuet vil bli trykket i neste nummer av skoleavisen. Du burde prøve å bli kjent med den mannen, Wenche. Det foregår mangt i ham som det ikke er så lett å oppdage. Han skjuler det så godt bak sin skolemestermask og alle sine sitater. Kanskje du skulle prøve å intervjue ham for skoleavisen? Hei, Frank. Hei. Hvor er Ingrid da? Ned til Adkjallen og øver på Peer Gynt. Er ikke du med? Sånn frekk, du. Har du? Ja. Kaster over andre vei. Gru at jeg blir den fri midtjøpere. Kommer du fra fjell? Hei, men i herlige fjødreland. Kast jeg styrke. Hvorfor må den musikken være så høy? Ja, det er for mange troll her. Hvor er Peer Gynt? Dobregummen, du må vite det! Han er helt på bånd! Hva? Peer Gynt er helt på bånd! Du mener Trond? Er deprimert fordi vi ikke får det til? Nei, nei. Hun er her. På bånd. Herre, pass på, ellers må jeg få gå! Snakket med moren din mens dere var på Svanen. Har hun ikke fortalt det? Nei. Hun var litt bekymret fordi du kommer så sent hjem om kvelden. Hva driver du med, egentlig? Er du på jakt etter spenning? Jeg får drittlei av å være skoleelev og mammas lille gutt. Nå er du jo Ingrids lille gutt. Hvor lenge tror du det var, da? Hvor lenge tror du jenter greier å være sammen med meg? Gi opp til deg selv, ja. Som alt annet her i livet. Skolearbeidet, for eksempel. Spre det utover. Det er ikke sikkert disse tingene har noe med hverandre å gjøre. Nei, men ikke noe. Dette her har ligget ute lenge. Jeg er nok så sikker på at de ble mistet i går kveld. Ja, men disse tennene her, det er bare tull. Men dette her, det tyder på at disse typene er virkelig farlige. Ja, men det er vi også, det. På vår måte. Oh,